Ja, god morgen og god sabbat, alle sammen. Meget koselig å se dere alle sammen. Det er en fryd, rett og slett. En stor glede for oss her på fredag å se så mange mennesker her. Noen av dere har sikkert vært her den gangen det var sommerseminar her nede. Så dette her, det er så kjekt å se dere alle sammen igjen. Man får sånne gode følelser innvendig. Det er fantastisk å få lov å prise Gud og samles omkring Guds ord. Det er store velsignelser i det. Og derfor så er det en glede for oss å si hjertelig velkommen til dere alle sammen her. Og det som er det, er at innen vi begynner så har jeg noen praktiske opplysninger. Det er jo sånn at parkeringsplassen her, den er dessverre ikke så stor som vi skulle ønske oss at den skulle være. Så på grunn av det, og på grunn av brandsikkerhet, så er vi nødt for å be dere om, de som har mulighet for det, å parkere bilen her nedenfor. Fordi at hvis et eller annet skulle skje, så er brandbilene nødt for å kunne komme frem, og da må det ikke stå biler i veien. Så de som har mulighet for det, vennligst parker nedenfor når dere får anledning til det. Vi takker for deres forståelse for det. Hvis man av gode grunner ikke kan, så må man selvfølgelig bli stående. Men de som har anledning, da ber vi om at dere gjør det. Takk for det. Da skal vi starte med å synge. Det er veldig bra å synge, så la oss reise oss opp og synge «O store Gud». «O store Gud». Dere må gjerne sette dere ned. Det er nemlig en fantastisk Gud vi tilber. Gud er den største. Hvis vi tenker over det, hvem er vi i forhold til Gud? Vi er støv, vi er ingenting. Og allikevel får vi lov å komme hen til Gud. Vi får lov til å tilbe Gud. Vi får lov til å komme til Gud vi har i Jesus. Da synger vi den.
Etterpå så får vi skriftlesning og bønn med Raymond. Hvilken venn vi har i Jesus. Skriftlesningen i dag hentet fra Lukas evangeliet, kapittel 10, vers 25-28. Jeg leser i Jesu navn. Da sto en lovkyndig fram og ville sette Jesus på prøve. «Mester», sa han, «hva skal jeg gjøre for å få evig liv?» «Hva står skrevet i loven?» sa Jesus. «Hva leser du der?» Han svarte, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av all din sjel, og av all din kraft og all din forstand, og din neste som deg selv.» Da sa Jesus, «Du svarte rett. Gjør det, så skal du leve.» La oss be. Gode himmelske far, jeg kommer frem for deg i Jesu navn og takker deg for en ny dag, og takker deg for livet du har gitt oss. Og takker deg spesielt for sabbaten, og ber om at du må velsigne den på en spesiell måte for hver enkelt en her i dag, og for de som feirer sabbat rundt på jordkloden i dag. Og jeg ber også om at din hellige ånd må være til stede her nå på møte i dag, og dagene som kommer, og at du må velsigne hver enkelt en som er her, og at vi må være åpen for ditt ord, Jesus, og legge resten av dagen og livet i dine hender og ber i Jesu navn. Amen.
Da skal vi synge en sang til. Ja da, det er koselig å synge. Vi skal synge en sang til. Herregud, ditt dyre navn og ære. La oss reise oss opp, fordi det kommer jo en lang tale etterpå sikkert. Da må dere gjerne sette dere. Da har vi gleden av å invitere Kenneth Jørgensen opp hit. Min elskede mann. Han er det. Jeg vet ikke egentlig om Kenneth trenger så mye introduksjon, så jeg tror bare jeg gir ord til deg, Kenneth. Takk skal du ha. Takk for den fine introduksjonen, kjære kone. Og jeg er like glad i deg også, vet du. Og Raimond, tusen takk for bønn. Fin bønn og fin skriftlesning. Satte pris på det. Og de fine sangene her, ikke minst. Det var herlig å kunne synge full røst, var det ikke det? Sangene var godt, vel utvalgte. Og takk til Ingar og Stine Gro, som har spurt meg om å tale her. Jeg hadde jo også satt pris på å slippe da, men når man først blir spurt, så må man gjøre saken som må gjøres. Og de har gitt meg et tema, og det er apokalyptisk hermeneutikk. Og det betyr, hvordan skal vi forstå Daniel og Johannes åpenbaring? Sånn, enkelt forklart. For det er visse regler som følger for at vi skal kunne forstå disse bøkene på en korrekt måte. Og jeg må jo si, når vi snakker om Bibelen, så snakker vi egentlig om Jesus. For i Bibelen så blir Jesus kalt for Guds ord. Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Så det å gå løs på Johannes' åpenbaring og Daniels bok, det er å gå løs på Jesus Kristus. Det er å prøve å forstå Jesus Kristus bedre. For ordet ble kjød. Og i Johannes' åpenbaring kapittel 19, så står det om Jesus, og hans navn er Guds ord, står det. Og hans navn er Guds ord. Så når vi studerer Bibelen, så studerer vi Jesus. Og hvordan kan vi forstå Bibelen? Og da har jeg en liten illustrasjon som faktisk alt er sann. For en stund tilbake siden så hadde jeg et møte med generalkonferansens formann. Og generalkonferansens formann, han hadde noe som han gjerne ønsket. Og han kom til meg, og så sa jeg til ham, nei, det går ikke. Det får du ikke lov til å gjøre. Og det verste av alt, det er at det er sant. Det er det verste av alt. Så generalkonferansens formann, han hadde veldig lyst til å gjøre noe. Og han hadde faktisk hatt planlagt å gjøre noe. Men så kom jeg i hans vei og sa, dessverre, det går ikke. Du får ikke lov til å gjøre dette. Jeg merker av hele forsamlingens oppmerksomhet nå. Hun kunne slippe en
en knappenål, og du kunne høre den. Men det er helt sant. Og så er jo spørsmålet, hvordan skal vi forstå dette Jørgensen sier nå? Han påstår at det er sant, og det er helt sant det jeg sier. Vi hadde et trivielt oppgjør, kan vi si. Face to face. Og jeg var så nær han, sånn som Raimond er nær meg nå. Så sa jeg, nei, det går ikke. Og så backet han ut. Generalkonferansens formann. Lederen for 21 millioner adventister i hele verden. Og da må jo vi spørre oss, hvordan skal vi forstå Kenneth sin ord her? Akkurat samme som Jesus sier i Bibelen. Hvordan leser du fra skriftlesningen? For det er mange måter å forstå ting vi forteller her på. Og min historie, hvor mange av dere tror at det er sant det jeg sa nå med mitt møte med generalkonferansen formann, og han måtte backe ut, for jeg sa, nei, det går ikke. Du får ikke lov til å gjøre det. Det er noen som tror det. Ja, for ellers vil jeg stå og lyve her. Ja, men du vet, hvis jeg skulle dø og i ettertid denne historien kom ut, så ville vi ha mange forskjellige fortolkninger av denne historien. Møtte virkelig Kenneth generalkonferansens formann? Ja, altså, jeg gjorde det. Og i de sekundene så var jeg mektigere enn generalkonferansens formann. I noen få sekunder der. Han backet ut. Og han måtte backe ut. Han hadde ikke noen sjans. Nå skal jeg fortelle bakgrunnen for historien, så dere forstår det bedre. Ja. Jeg kunne jo sagt at jeg skal fortelle i ettermiddag. Nei, nei. Men det som er tilfellet, det var det at Jan Paulsen, han kom til Tyre i fjor som en vanlig gjest. Og så var det et årsmøte eller et høstmøte eller noe sånt, så ble jeg spurt om å være parkeringsvakt. Og jeg stod bak der på Tyre i fjor, han kom i sin Mercedes og tenkte at han skulle få spesielle privilegier. Og jeg var vakt. Så sa jeg, nei, det går ikke dette her. Du må backe ut. Så han måtte snu, kjøre tilbake. Er det noen av dere som har opplevd det? Stille generalkonferansens formann til veggs, fullstendig. En av de få gangene han måtte fullstendig backe ut. Men det har med hermeneutikk å gjøre. For når jeg forklarte dere hele forklaringen, så er det, ja selvfølgelig, nå forstår jeg det. Men hvis den hadde stått uten en forklaring, så kunne man dreie og vride i all verdens retning av dette her. Og det er sånn man har gjort med Bibelen. Det er sånn man har gjort med Bibelen. Og så har man tatt de tingene som er litt dunkle, og så har man laget mange fantasier rundt dette, og så har man fått en vrangforestilling av Bibelen. Og det ville endt opp, hvis det hadde dødd nå, så hadde det endt opp som, ja, men Kenneth var en løgner. Men det var jo sant. Alt det som står i Bibelen om mirakler og Jesus og alle disse tingene, det er sant. Men det kan se så umulig ut når vi først ser på det. Og nå kommer vi tilbake til fortolkningsprinsipper rundt Johannes' åpenbaring og Daniels bok. Og det er veldig viktig at vi forstår og fortolker disse bøkene på den riktige måten, for jeg kan love dere, det er mange forskjellige alternativer i å fortolke disse bøkene. Det er i alle fall fire forskjellige skoler, fortolkningsskoler, for Daniel og Johannes' åpenbaring. Og de som har vært på mine møter før, de vet hva de fire skolene går ut på. Det er historisisme, som er det protestantiske, det erkeprotestantiske fortolkningsprinsipp. Og så har du det som vi kaller for preterisme. Og så har vi det som kalles for futurisme. Og preterisme og futurisme, de er egentlig jesuitenes forslag på hvordan man skal forstå Daniel-åpenbaringen. Og det tragiske det er at hele den protestantiske kristenhet har i dag adoptert jesuitenes forståelse av Daniel og Johannes' åpenbaring. Dessverre, dessverre. Og den fjerde måten å forstå Daniel og Johannes' åpenbaring på, det er, og spesielt Johannes' åpenbaring her, ikke så mye Daniels bok, det er det idealistiske fortolkningsprinsippet. Det som går ut på at kampen er her i sinnet. Det er en abstrakt, det er en metafysisk kamp. Det er ikke en kamp som pågår i historisk tid. Så det er de fire alternativene. Men så kommer vi inn på det historiske fortolkningsprinsippet.
For der kan vi begynne å dele det inn i forskjellige kategorier også. For i dag så har vi noe som vi kaller for det nykonservative historiske fortolkningsprinsippet. For i dag er det historiske fortolkere, historisistiske fortolkere, som faktisk talt har begynt å gi avkall på en del fundamentale prinsipper innenfor det historiske fortolkningsprinsipp. Så det er nyhistorisister, kan vi si. Og det er flere nå innenfor den historisistiske skole som stiller store spørsmålstegn ved det historiske fortolkningsprinsipp. Og altså når jeg sier det historisistiske fortolkningsprinsipp, så mener jeg det fortolkningsprinsippet som samtlige protestanter sto for fra middelalderen og hele veien til for 150 år siden cirka. Det protestantiske fortolkningsprinsipp. Det ble stort sett vraket etter adventfolket gikk gjennom den store skuffelsen i 1844. Og fortolkningsprinsippene til William Miller og disse millerittene, de var basert på det historiske fortolkningsprinsipp. Så derfor når Jesus ikke kom tilbake i 1844, 22. oktober, så tenkte den evangeliske kristne verden, ha, de tok helt feil. Derfor må vi vrake det historiske fortolkningsprinsippet. Det virket ikke. Jesus kom ikke tilbake. Men Jesus kom til et sted i 1844. Han kom bare ikke tilbake til denne jorden, men han kom til et sted. Han gikk fra det hellige til det aller helligste i 1844. Så den lille detaljen fikk de ikke med seg. Men alt det andre stemte. Og det jeg har prøvd å gjøre nå, jeg har prøvd å koke opp 8-9 prinsipper som er vesentlige å ha på plass for å kunne forstå Daniel og Johannes' åpenbaring på den riktige måten i vår tid. Og jeg våger å si på den riktige måten, for det preteristiske fortolkningssystemet, det er helt vilt. Det går ut på at alt ble oppfylt i det første århundrede i vår tidsregning. Og derfor er antikristen Nero, keiser Nero. Og i Daniels bok så er det Antiochus Epiphanes. Det futuristiske fortolkningsprinsippet, det er også helt håpløst. For da tar du hele Johannes' åpenbaring nesten, og så plasserer du det i de 7 årene før Jesus kommer igjen en annen gang. Det er det futuristiske fortolkning. Og da har du eliminert hele kirkehistorien som en kilde til apokalyptisk, bibelsk oppfyllelse. Og det idealistiske fortolkningsprinsippet, ikke baserer seg på historisk tid, ja, det er jo også ganske vilt. For det bryter med alt som kommentatorer har stått for gjennom tidene. Til og med Augustin, som var en allegoriker, og som var en sånn en som tenkte i spirituelle termer hele tiden, til og med han aksepterte at, jo da, den bibelske apokalyptiske litteratur, det vil si Daniel åpenbaringen, der er noe viktig historie i den, tross alt. Så jeg har prøvd å skrive det ned i noen få punkter, disse fortolkningsprinsippene. Og la oss ta det første, og kanskje det viktigste, det er sola scriptura. Og dere vet hva jeg mener med det. Scriptura. Bibelen og Bibelen alene er autoritet for vår tro og lære. Og ingenting kommer opp imot dette som den fulle autoritet for oss. Også når det gjelder Daniel og Johannes' åpenbaring. Og du vet, Johannes' åpenbaring er en samling av 500-600 setninger. Løsrevne setninger som sådan fra resten av Bibelen. Slik at du kan nesten ikke finne ett vers, du kan nesten ikke finne én setning i Johannes' åpenbaring som ikke du kan finne et eller annet sted, men ikke verbatimt. Det vil si ikke nøyaktig ord for ord, og den samme greske tiden og grammatiske, tekniske tilstand. Men derfor sier vi at bøkene i Bibelen, de møtes og de ender opp i Johannes' åpenbaring. Så Johannes' åpenbaring er et sånt lappeteppe av skriftsteder fra resten av Bibelen,
Så det sier det seg selv, hvis ikke du kjenner resten av Bibelen, så har du ingen sjanse til å forstå Daniel og Johannes oppenbaring, spesielt Johannes oppenbaring. For Daniel, det er piece of cake. Det er så enkelt at en 12-åring kan lære det i løpet av noen få måneder. Selv om intelligensen på Universitetet i Oslo og samtlige professorer i de sekulære skoler og i den evangeliske kirke, de har liksom ikke fattet disse her poengene med Daniel oppenbaringen. Men en 12-åring, tør jeg påstå, vil forstå det hvis du sitter rolig med den og prater om disse tingene. Daniel er veldig enkelt. Der ble jo forklaringen gitt, og en engel kom og forklarte Daniels syne. I Johannes oppenbaring er det ikke slik. Der må du bruke litt sånn brain cells, og så må du følge disse prinsippene, skal vi forstå det. Og disse prinsippene jeg deler med deg nå, de er anerkjente prinsipper for å forstå Daniel oppenbaringen. Så når vi har en setning i Johannes oppenbaring, så må vi prøve å finne hvor er den setningen andre steder i Bibelen. Og så må vi lese den sammenhengen hvor den setningen står andre steder i Bibelen. Og det blir den mest objektive måten å forstå Guds ord på. Og da lar vi ikke Shakespeare eller Ibsen påvirke oss, men da lar vi Bibelen selv formulere det som vi skal tro. Og slik er det med alle ting i Bibelen. Vi må la Bibelen fortolke seg selv. Vi er jo det mest velsignede folket i hele verden, for vi har Ellen G. White iblant oss, som er en opplyst profet, som er en inspirert profet, som kan hjelpe oss noen ganger. Men teknisk sett så trenger vi ikke Ellen White. Hvis vi bare vil følge Bibelen. Hvis Bibelen var det vi hadde, så skulle vi fint ha kommet til himmelen bare med den. Men nå lever vi i en kompleks tid, og vi har ikke den dype åndelige innsikt, så vi kan lese de dype ting i Bibelen som forteller i detalj hva som skal skje nå. Så vi trenger litt av Ellen White. Vi trenger hennes skrifter, Guds folk. Verden for øvrig ser ut til å klare seg uten, men hun er en fantastisk velsignelse. Sola Scriptura, det er det første og et veldig viktig poeng. Og så må vi jo ha med oss disse viktige poengene, at det som står i Bibelen, det er sant. At Guds ord er ikke en løgn, slik som mange teologer, de fleste teologer vil ha det til. De vil ha det til at Daniels bok er en løgn. Du vet, de vil ha det til at Daniels bok blir skrevet av en falsk profet. Hvis du leser et leksikon i dag, og ser på Daniels bok, så står det skrevet 165 før Kristus. Og vi hadde et program på Light Channel om akkurat denne saken her forleden. Og så vi kan ikke akseptere teologenes dom i dag at Daniel, forfatteren av Daniels bok, er en falsk profet. En som ga inntrykk av å hete Daniel, og som ga inntrykk av å være en profet som levde i det 6. århundrede, men egentlig så levde han der etter at disse profetiene hans hadde blitt oppfylt. Slik at han kunne lese historien når han kikket bak, og så kunne han skrive det opp som en profeti. En slikt utspekulert bedrageri, det kaller teologene Danielsboken for i dag. Ikke en sann profeti. Så det er klart vi må ikke komme ned på det lave nivået. Vi må akseptere at Guds ord er Guds ord, og at vi kan stole på det som står der. Så sola Scriptura, sammenlignet skriftsted ved skriftsted, og la Bibelen forklare seg selv. Og det var jo et av de store bidrag til Martin Luther når han kom for 500 år siden. Det neste prinsippet, det kaller vi for struktur. Struktur. Du er nødt til å bestemme strukturen i Daniels bok og Johannes oppenbaring for å forstå disse bøkene. Og vi kunne også kalle det for arkitektur. Arkitektur. Hva er arkitekturen til Daniels bok og Johannes oppenbaring? Daniels boken er veldig enkel på arkitekturen. For der ser du første del, som er den delen som har med Daniels opplevelser i Babylon, historiske opplevelser, fortellinger. Det er fra kapittel 1 til og med kapittel 6. Og så har vi de apokalyptisk-profetiske visjonene, som da er fra kapittel 7 til og med kapittel 12. Og i Daniels bok så er det fire visjoner. Og de fire visjonene, det er visjon nummer 1 er i Daniel kapittel 2, visjon nummer 2 er Daniel kapittel 7, visjon nummer 3 er Daniel kapittel 8, som blir forklart av Daniel kapittel 9, og så har vi visjon nummer 4, det er Daniel 11 og litt inn i kapittel 12. Og det må vi ha klart for oss.
hvis vi skal begynne å forstå Daniel. Og så er disse visjonene, de er synkrone med hverandre, disse fire visjonene. Slik at de begynner omtrent på samme tid, og så avslutter de på samme tid. De begynner med Daniels egen tid, og så avsluttes de med Jesu ankomme. Og i Johannes' åpenbaring er det også en klar struktur. Nå er det litt debatt blant teologer, blant historisistiske teologer spesielt, om når er overgangen fra den historiske delen til den eskatologiske delen. Og med eskatologiske delen så mener vi endetidsdelen i Johannes' åpenbaring. Når er den overgangen? Og personlig så tror jeg det er mellom kapittel 13 og kapittel 14. Men det er ikke alle enige i. Så der strides disse teologene, historisistiske teologene. Og det som er veldig spesielt med Johannes' åpenbaring, det er jo det at det er fem visjoner som strekker seg over hele kirkehistorien i den første halvdel av Johannes' åpenbaring, fra kapittel 2 til og med kapittel 13. Da har du altså fem visjoner. Og disse visjonene, de strekker seg fra Johannes' egen tid og hele veien og når sitt klimaks når Jesus kommer en annen gang. Og de fem visjonene, de er synkrone. De er synkroniserte. Slik at den første visjonen, den kaller vi for de syv menighetene. Den neste visjonen kaller vi for de syv seil. Den tredje visjonen, den kaller vi for de syv basuner. Og den fjerde visjonen kaller vi for kvinnen og dragen, som du finner i kapittel 12. Og den femte visjonen, det er dyret fra havet og dyret fra jorden. Og disse fem visjonene, de strekker seg over hele kirkehistorien. Så derfor er det kirkehistoriske visjoner vi snakker om. Og det er klart, har ikke du lest Johannes' åpenbaring, så blir dette kinesisk for deg. Og du tenker, ja, ja, og tid skal han slutte. Og det var som når jeg satt og skulle studere fransk på ungdomsskolen, og den lille tiden jeg gikk på gymnas, i fransktimene, det var det grusomste faget jeg har hatt i mitt liv, altså. Det var fransk. Og jeg bare satt og gjemte meg bak en annens hode og fryktet at læreren skulle se meg inn i øynene og si, «Nå, hva mener du om denne saken?» Og det var en panikk hos meg. Så jeg vet hvordan du har det hvis ikke du forstår det jeg snakker om nå. Opp med hånda hvis ikke du forstår ingenting av det jeg sier. Nei, det. Men som adventister så burde vi jo kjenne disse tingene. Burde vi ikke det? Burde vi ikke vite om det dyr som kommer opp av havet og det som kommer opp av jorden? Burde vi ikke vite om dragen og kvinnen? Ja, vi burde virkelig vite om disse tingene. Og det er derfor jeg hakker løs igjen og igjen, og jeg kommer noen ganger og har hørt disse tingene av meg, 7-8 ganger, og så kommer gledesutbruddet. Aha, nå forstår jeg det! Og da er det er altså som å være en jordmor det, under en fødsel. Det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Så jeg vil virkelig anbefale å hive seg på dette her gamet og bli kjent med apokalyptisk litteratur, bibelsk apokalyptisk litteratur. For det vil gi en glede, og det vil gi en sikkerhet i hjertet for tiden vi lever i. Og det vil gi et håp om at Jesus kommer snart igjen. Og det vil skje en liten vekkelse i oss når vi studerer disse tingene. Og ikke forvent at du forstår det med en gang. Og hva var det Jesus sa i Matteus kapittel 24? Jo, han sier følgende der. I vers, jeg tror det er vers 15, i Matteus 24, så står det vers 15, står det. Det er et viktig vers her, for der står det, «Når dere da ser ødeleggelsens veders styggedom, som profeten Daniel har talt om», så trodde Jesus på profeten Daniel. Ja, trodde han at det var sanne profetier han forkynte? Ja, i aller høyeste grad. Så de folkene som sier at Daniels bokens forfatter var en falsk profet, de har egentlig forkastet Jesus Kristus som en som kommer med falsk lære. Og det er det som er så alvorlig her. Det er det å tro på Guds ord. Det er det som er det vesentlige her. Tro på, mon tro om jeg vil finne troen på jorden, sier Jesus når han kommer tilbake. Og gjennom hele bibelhistorien så er det spørsmål, vil du tro Guds ord? Var det slik det begynte med i Edens hage? Vil du tro Guds ord? Og sånn vil det bli den siste tid også, når det står om kampen mellom dyrets merke og Guds merke. Vil du tro Guds ord? Her står det, «Når dere da ser ødeleggelsens styggedom, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted, forstå det enhver som leser.» Hva betyr det? Forstå det enhver som leser. Det betyr,
Når du leser det en gang, så kan du nok sikkert ikke forstå det. Så du må kanskje lese det 2, 3, 4, 5, 6 ganger. Hvis du først leser det, sier Jesus, så er du forpliktet til å forstå det. Og for å kunne forstå det, så må du studere det mange ganger. Så det er ikke gjort på, i et jafs, dette her. Går det an å bli lege på et 3-ukerskurs? Kan man bli en lege på 3-ukerskurs? Det var i gamle dager, så var det sånn noen korte kurser man kunne ta for å bli lege. Men i dag så tar det 5-6 år. Du må spise boken. Det var godt sagt, Anders. Det var meget godt sagt. Du må spise boken, og det står det jo i kapittel 10, vet du. Ja, han spiste boken. Da blir boken og deg ett. Og sånn må vi også spise Jesus. Ikke sant? Vi tar av nattverdsbordet. Så vi spiser Jesus. Veldig godt det. Så strukturen er viktig, og i den andre del av Johannes' åpenbaring, fra kapittel 14 og utover, da befinner vi oss faktisk alt i endens tid. Det vil si, når de 1260 årene utløper, og de 1260 årene, de er utrolig viktige i Daniel-åpenbaringen. Hvis ikke du har begreper på de 1260 profetiske dagene, ja, men så vil det bare svimle for deg når du kjører gjennom Daniels bok. Og hvis ikke du vet hvem antikristen er, ja, men så har du faktisk ikke skjønt pointet. Så har du ikke skjønt pointet, for å si det rett ut. Ja. Så det med struktur, der er også fem visjoner i den andre delen av Johannes' åpenbaring. Kapittel 14, så har du første visjonen. Og det handler om de tre englers budskap, men egentlig er det 7 engler der. Og den i midten der, det er Jesus Kristus muligens. Så det er 7 engler der. Og så kommer du til neste visjonen i Johannes' åpenbaring, kapittel 16. Og da har du de 7 plagene. Sant? De 7 plagene. Og så har du Babylon beskrevet, Babylons frafall beskrevet i kapittel 17, og så har du Babylons fall beskrevet i kapittel 18, som en slags visjon. Og så har du den siste eskatologiske visjonen i den siste delen av Johannes' åpenbaring, kapittel 19, hvor det står om disse sekvensene før Jesus kommer igjen og viser seg i skyen. Så her har du 5 visjoner, men de er utelukkende tatt inn i endens tid. Mens de 5 første visjonene, de er i historisk tid, kirkehistorisk tid. Fra begynnelsen til slutt. Og hvis man ser denne arkitekturen, denne strukturen, så blir det utrolig mye lettere å forstå Johannes' åpenbaring. Så vi trenger å ha arkitekturen på plass. Det er ikke sånn at du kan bare ta et vers som noen sa med det der i Tjernobyl. Jeg tror det var en av basunene. Og så var det ett av ordene som blir Tjernobyl. Når du oversetter det, så blir det malurt eller noe sånt. Og så river man ut det verset der fra sammenhengen. Og så begynner man å utlegge noen vanvittige teorier om at her står det om Tjernobyl-ulykken. Det har man ikke lov til å gjøre. Når man har strukturen på plass, så unngår man sånne brølere. Så det var det neste. Og så skal vi se på det neste punktet som er veldig vesentlig, og det er symbolbruk. Symbolbruk. Du må gjerne komme med kommentarer, for dette her er jo en sånn semi-sabbatskoleklasse. Tiden forteller oss at vi er i sabbatskoletiden. Så hvis du har noen innvendinger eller noe du ønsker å si, så er du velkommen til det. Det er symbolbruk i Johannes' åpenbaring og Daniels bok. Og symboler, de har en spesiell betydning, og jeg pleier å bruke en stole som et eksempel. For mange år siden så var det en nordmann som kom opp med den geniale ideen å si om denne stolen, for den er sikkert mange tusen år, det er sikkert mange tusen år siden stolen ble oppfunnet. Jeg kan tenke meg det var noe av det første Adam og Eva tenkte på. La oss finne en stol her i denne verden. Så vi kan hvile oss litt, så vi slipper å sitte i de trærne og på gresset. Så en stol er viktig. Så når stolen kom til Norge, og nordmenn måtte bestemme seg, hva i all verden skal vi kalle denne saken for? Så var det en genial type som sa, la oss kalle det for stol. Og derfor blir ordet stol et symbol på denne tingen her. Forstår dere det? At ordene våre er symbol. Ordene våre, språket vårt er symbol. Alt er symboler. Det er et kamera, men tenk hvis han hadde kalt dette for bil for 700 år siden. Bil. Ja, la oss sette oss på bilen, hadde vi sagt da. Ja, der er en bil ledig der for det der. Sant?
bildet på den tingen der. Og sånn er det i Johannes' oppmaring og Daniels bok også. Det er en overveldende bruk av symboler, spesielt i Johannes' oppmaring. Det er tett pakket med symboler. Prøv å kikke gjennom oppmaring kapittel 9. Og bare det å skrive ned symbolene tar et par timer. Og langt mer å finne betydningen av symbolene. For disse symbolene som blir brukt i Johannes' oppmaring, de er faktisk talt, de representerer begreper. Og derfor kan vi si at et bilde taler mer enn 1000 ord. Og hvorfor bestemte Gud seg for å bruke bilder og symboler når han skulle fortelle disse tingene? Jo, det var vel også for å skjule sannheten for de ugudelige. Og så kunne han også bruke et universalt språk, et universelt språk. Et språk som de på Grønland forstår like greit som de i Argentina. Så har du også den effekten med at det er lettere å huske det hvis det blir skrevet som symboler. Det er mange gode funksjoner med å uttrykke, kommunisere noe i symboler. Og Gud så en stor hensikt i å bruke symboler. Vi kan kalle det for Kanaans språk, disse symbolene. For når du har symboler som kvinne, når jeg sier det i forsamlingen her, når jeg sier kvinne, så har vi et brøl som kommer fra der. Ja, det betyr menighet. Og når jeg sier et vanskeligere et, for eksempel, hva betyr havet? Folkemasser, ja. Der er gode der, der er dyktige. Skulle vi forvente det av syvendedagsadventister at de vet det? Ja, eller så må vi sende dem til en viss institusjon så de kan lære de grunnleggende tingene i Madsenskolen, ja. Og det tenkte på, ja. Så symbolbruk, og der er, du kan bare, la oss ta det i kapittel 12, vers 1, Johannes' oppmaring, kapittel 12, vers 1, bare som en liten smaksprøve. Jeg må se på klokka, for jeg skal ned i kirken om ikke så alt for lenge. Hva var det jeg sa nå for noe? 12.1. Ja, 12.1 var det, ja. Kapittel 12, vers 1. Og det er klart det er ikke gjort. Jeg bruker, normalt hvis jeg skal forklare symbolbruken i det første verset i kapittel 12, så bruker jeg cirka en time på det. Hvis jeg har en gruppe som jeg underviser, det er standard. En time på hvert første verset. Og det er så kompakt dette verset. Prøv å forestille deg, altså vi må være forsiktige med begrepet visualisere i ditt sinn, men vi har lov til å visualisere her nå. Vi er ikke tilhengere av Ignatius og Loyola, fordi vi visualiserer litt her nå. Men vi kan visualisere. For her står det i det første verset, et stort tegn ble sett i himmelen. En kvinne, kledd med solen, og månen under hennes føtter, og på hennes hode en krone av 12 stjerner. Klart, det er umulig for et vanlig menneske på gata å forstå dette. Du er nødt til å la Bibelen forklare disse symbolene. Og når de blir forklart, så lyder det ut sånn som det, så skal jeg lese det på godt moderne norsk dette. Der står det, jeg så noe skje opp i himmelen. Guds folk på Johannes' tid, hun hadde den rettferdigheten som kommer fra Gud. Og hun sto på sikker grunn. Hun sto på skriftens grunn, og hun sto på Kristus grunn. Og de som ledet Guds menighet på den tid, og gjennom alle tider for den saks skyld, de har Gud innstiftet, og på den tid så var det 12 ledere som ledet Guds folk. Og da tenker vi på de 12 disiplene, og vi tenker på de 12 patriarkene. Sånn kan man forstå det, for det er helt åpenbart at kvinne er et bilde på menigheten. Kledning, det er enten rettferdighet eller urettferdighet. Vi er kledd enten i rettferdighet eller urettferdighet. Og solen, det er et bilde på Gud, det står det i Salme 184, vers 12, ikke sant? Og så månen i forhold til solen, det er jo månen tar imot skinnet fra solen og skinner det videre på oss. Det er Guds ord det. Det er Guds ord som skinner, Guds lysstråler til oss. Hvordan kan vi se Gud? Vi kan se Gud gjennom Bibelen. Og så står det om på hodet som er den ledende del av kroppen vår. Der hadde hun 12 stjerner,
og en krone med 12 stjerner, og tallene i Bibelen er symbolske, i alle fall i Johannes åpenbaring, og det er fire forskjellige tall, det er fire tall som er grunnrammen i de symbolske tallene i Bibelen, i Johannes åpenbaring. Og hvilke tall er det? Jo, det er 4, det er 7, det er 10, og det er 12. Og de tallene er grunntallene i apokalyptisk matematikk, kan vi si. De tallene der. 4, 7, 10, 12. Og hva betyr 4-tallet? Det betyr i alle himmelretninger. Og hva betyr 7-tallet? Fullkommenhet, komplett. Hva betyr 10-tallet? Og nå skulle jeg ønske noen, når vi tar 10-tallet nå, for det er en som folk har problemer med, men i mitt sinn, jeg er overbevist i mitt sinn, og om ikke du er overbevist, så skal du få lov til å ikke være overbevist. Jeg vil ikke tvinge på deg mine tanker. Jeg bare deler mine tanker, og så kan du tygge på dem, og så kan du spytte dem ut hvis ikke du liker dem, så kan du bevare dem hvis du liker dem. Men hva er 10-tallet et bilde på? Minimum, nå? Ja, vi har de 10 bud. Det er jo et bibelsk eksempel, de 10 bud. Hva er det de 10 bud går ut på? Det er Guds lov, ja. Og de 10 bud tester vår karakter. Ja. Husker du Daniel? Han var på Fredheim i 10 dager. Han hadde Fredheim-dietten i 10 dager. Sånn var det, ja. Ja. Han levde på plantebasert mat i 10 dager. Og hva sier Daniel der? Prøv meg! Sier han ikke det? Prøv meg! Test meg. Og når vi går til Johannes åpenbaring kapittel 2, vers 10, hva står det der? Der står det at Guds folk blir kastet i fengsel i 10 dager for å bli prøvd. Så 10-tallet, det er testens tall. Det er det tallet hvorved vi blir testet. 10-tallet. 10, ja, det var kjempe. Jeg har ikke tenkt på det. Tusen takk. Tusen takk. Veldig bra eksempel. Tienden. Prøv meg på denne måten. Så det er jo helt opplagt at 10-tallet har med test å gjøre. Så når du, og noen ganger så multipliseres disse tallene, og det gir oss et større perspektiv av apokalyptisk matematikk. Så har vi 12-tallet, det er jo veldig vanskelig da å forstå seg på, er det ikke? Nei. Hva er 12-tallet? 12 apostler, ja. Bravo. 12 stammer, ja. Og med Guds menighet, det er Guds menighet, ja. Og så 12 patriarker. Guds menighet, 12-tallet. Og hva er 12 ganger 12 000? 144 000, ja. Og det startet med de 12 disiplene til Jesus Kristus som han underviste. Og så skal det ende opp med 144 000. Det er fantastisk, altså. Om det er bokstavlig eller symbolsk, så er det fantastisk uansett. Uansett. Jeg håper jo selvfølgelig at det skal være symbolsk, det tallet. For hvis det er bokstavlig, så har ikke jeg noen sjans. Det kan jeg love dere. Det er noen her i forsamlingen kanskje som har en sjanse da, ja. Så det 12-tallet er tallet for Guds folk. Så her ser vi symbolbruk, så har vi fargen også. Fargene betyr noe helt spesielt. Blåfargen, hva betyr den? Her. Ja, det Guds lov, ja. Spørsmål. Du har spørsmål. Andreas. Ja, og da må jeg spørre deg, Andreas. Hvor står det? Det var litt sånn i din fantasiverden, kanskje. Du har hørt, så da kaller vi det for anekdotisk. Hvis man har hørt noe, kan du bevise det med et bibelvers? Nei da, men vet du noe, hvis du går gjennom hele Bibelen, det med månen, det er veldig vanskelig å finne noen klar betydning på hva månen betyr sånn symbolsk. Og det vi må resonere med her, vi vet hva solen er. Solen er noe mektig. Det er Gud. I salme 84, vers 12. Og hvis solen er Gud, så må vi resonere oss ut ifra den kunnskapen, så må vi spørre oss, hvilket forhold har månen til solen? Med andre ord, hvilket forhold har månen til Gud? Og månen vet vi skinner, reflekterer solens stråler. Og det er akkurat det Jesus gjorde. Jesus sa, den som har sett meg, han har sett Faderen. Ja. Og Guds ord er en slik refleksjon av Guds stråler.
Så personlig tror jeg at det passer bedre med Kristus og Guds ord på månen. Personlig. Men veldig god kommentar det for øvrig. Så har vi det med fargene. Blåfargen, det er Guds lov. Det er i 4. Mosebok 34, det står et eller annet sted der. Og så har du rødfargen, hva betyr den? Og nå er vi inne på et spesielt område, for nå kan du ha en rødfarge som er ond, og så kan du ha en rødfarge som er god. Og dette kaller vi for en slags dualisme i Johannes' åpenbaring. At de onde kreftene står mot de gode kreftene. Og sånn har du også med tallene. Husker du at det er monsteret av en djevelskapning? Det monsteret av en djevelskapning, det hadde 7 hoder. Det var et ondskapens. Hvordan kan det være fullkommenhetens tall da? Jo, fullkommenhet i ondskap. Fullkommenhet i ondskap. Og slik er det også med fargene. Fargene er onde, og fargene er gode. Og i Johannes' åpenbaring så er det en kamp mellom godhet og ondskap. En dualisme som er fenomenal. Og fargene er også slik. Husker du i Jesajas kapittel 1, vers 18, så står det fargeverset. Der står det, om dine synder er som skarlagen, så skal de bli hvite som sne. Og så videre. Mens i Johannes' åpenbaring så står det om dragen som var rød. Han var skarlagenrød, han var ildrød. Så her ser vi hvordan, ja, det var jo den ondskap, men så står det at Jesus sin kappe er dyppet i blod. Så Jesus sin kappe er rød, så rød som den kan bli. Og rødfargen representerer Jesu blod, forsoningsverket, men det representerer også forfølgelse. Blodet flyter. Og hva med hvitfargen? Rettferdighet, ja, renhet. Ja. Ja, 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 det er sant. Så han er fargeblind på det punktet, ja. Takk for det. Så fargene kunne vi ta en hel seksjon på. En hel time kunne vi snakke om Bibelens farger. Og når du går inn i forhengen, hvis du går inn i forgården, i tabernakeltjenesten, så måtte du gjennom et teppe. Og når du skulle inn til det hellige, så måtte du gjennom et forheng. Også når du skulle inn til det aller helligste. Og hvilke farger var det i det forhenget? Jo, det var rød, det var blå, det var purpur, og det var hvitfargen. Hva skjer når du blander hvitfargen og, nei, når du blander rødfargen og blåfargen? Hvilken farge får du da? Purpur, ja. Så hvis rødfargen er Jesu blod, og hvis blåfargen er Guds lov, så blander du sammen Jesu blod og Guds lov, hva får du da? Får du purpur? Og purpur, hvilken farge er det i Bibelen? Hva representerer den i Bibelen? Jo, det er den kongelige farge. Så da blir du konge. Da blir du familie i kong. Da blir du i slekt med kongenes konge og herrenes herre. Når du er villig til å akseptere blodet, og når du er villig til å akseptere lovens fulle krav på oss, og det er det som er problemet i kristenheten i dag, så tar de bare imot blodet, og så vil de ikke høre på Guds lov, eller så vil de bare høre på Guds lov og ikke ta imot blodet. Og da blir du ubalansert kristendom. Plages vi syvende dags adventister av det også? Ja, i aller høyeste grad. I aller høyeste grad. Og det er det å holde tunga riktig i munnen og holde seg på rett kurs, det er en kunst det. En kunst. Så nok om symboler. Vi skal jo bli ferdig med dette her møtet. Så vi går til det neste, og det kaller vi for kultisk bakgrunn. Kultisk bakgrunn. Og det, hvis ikke du forstår at det er en kultisk bakgrunn til dette her, så har du ikke forstått så mye av Daniel-åpenbaringen. I Daniels bok er det ikke så mye kultisk, og når jeg sier kultisk, så mener jeg helligdomstjeneste. Helligdomstjeneste. Og helligdomstjenesten gjennomsyrer den bibelske apokalyptiske litteratur, spesielt Johannes' åpenbaring. For i Johannes' åpenbaring så starter du i den hellige avdeling. Du starter nesten ut i forgården der, og så går du innover i helligdommen, og så kommer du nærmere og nærmere det aller helligste. Og når vi kommer for eksempel til kapittel 11, vers 18, hva står det i det kapitlet, i det verset? Kapittel 11, vers 18. Er det noen som kan dele det verset med meg? Og så neste verset. Så ble Guds tempel i himmelen åpnet, og hans pakter kunne ses i hans tempel, og det kom lyn, ja. Torden, jordskjelv,
kan du si, ja, da har vi kommet helt fram til paktens ark. Og da ser vi at det der er en paktens ark, de 10 bud er bevart oppe i himmelens helligdom. Fantastisk. Og helligdomstjenesten er jo, hvis ikke du forstår det på helligdomstjenesten, kan du forstå Daniel 8? Med de 2300 aftener og morgener? Nei, du er nødt til å ha helligdommen på plass for å forstå det. Og det er noe av det viktigste i adventistteologien. Det er 1844-spørsmålet. Det er faktisk talt den intellektuelle bærebjelke for hele adventismen. Hvis vi tar feil på Daniel 8 og på dette med 1844, så er vi diskvalifiserte til å være Guds folk. Guds spesielle, særegne folk i den siste tid. Det er så viktig dette spørsmålet med 1844, du vil ikke tro det. Det var en her for noen år siden som angrep dette, som heter Desmond Ford. Han døde bare for noen uker siden. Og i dag så blir han priset som en adventistapostel. Denne mannen som ødela troen til tusenvis av mennesker iblant oss, og som fikk flere hundre pastorer til å forlate vår menighet. Han blir prist i noen av våre frie medier som en adventistapostel, og reist opp som en helt. Men i stedet for så er han den mest notoriske kjetteren som adventistsamfunnet har produsert noensinne. Han kan godt være en snill mann og en hyggelig ektefelle og leve etter helsebudskapet, men han gjorde noe veldig alvorlig. Han ødela fundamentet for mange mennesker i troen på dette med 1844, og så fikk han forledet så mange av oss til å tro at vi kan bli frelst i våre synder. Og det er så det er så vesentlig for så mange syvendedagsadventister, dette som han delte med oss, at jeg blir virkelig bekymret. Jeg blir virkelig bekymret for fremtiden. At Gud har gitt oss en lov som ikke det går an å holde, for en urimelig lov. Gud, som gir oss en lov ikke vi kan holde. Altså, det er jo så urimelig. Hvis jeg sier, Raimond, du må gjøre det og det, jeg er din sjef, så sier Raimond, ja, men det er umulig å gjøre det du sier. For en frekkhet mot en sjef. For en frekkhet mot en leder. Så, men det er mange, selvfølgelig, som har blitt villedet av disse tankene som vil bli frelst. For det er ikke på grunn av teologi vi blir frelst, det er på grunn av det som er hjertet vårt. Men mange vil gå fortapt på grunn av de har adaptert disse tankene. For det er ikke vi som skal holde Guds lov, er det det? Nei, det er Gud i oss, den hellige ånd, som gjør sitt arbeid i oss. Men vi må jo invitere den hellige ånd. Og det verste vi kan si, det er umulig. Selv når den hellige ånd kommer inn i våre hjerter. Og derfor blir kampen, og dette er noe av teodisien i min optikk, kampen blir, hva er sterkest? Jesus sitt blod eller Satans sine fristelser? Hva er den sterkeste makten? Jesus sitt blod eller Satans sine fristelser? Og da må vi stå benhårdt på at Jesu blod er det sterkeste. Det renser oss fra all synd, men det motiverer oss også til å leve et hellig liv. Det motiverer oss også. Så den kultiske bakgrunnen med helligdomstjenesten og blod som blir ført inn til det aller helligste og den store forsoningsdag og alle disse tingene, de er vesentlige å forstå for å forstå Daniel og Johannes åpenbaring. Så det var det. Og så har vi et nytt prinsipp her, som også for øvrig Desmond Ford gikk kraftig imot. Han har ødelagt fundamentet for så mange syvendedagsadventister. Og det å kalle han for en adventistapostel, det er i grenseland til blasfemi i mine øyne, i mine ører. Så her har vi altså dag-år-prinsippet. Dag-år-prinsippet. Hva går det ut på? Det går ut på at i den kanonisk-apokalyptiske litteratur, det vil si Daniel og Johannes åpenbaring, så opererer, når det er en klar visjon, og det er en klar apokalyptisk visjon, så opererer vi på det nivået at en dag tilsvarer ett år i virkeligheten. Og jeg tror det var en grei kar som heter Kjell Aune som forklarte dette første gang, som fortalte det. Han viste oss et kart over Europa, og nede sto der en linje, og så sto det at 1 centimeter på kartet tilsvarer 100 kilometer i virkeligheten. Og slik er dag-år-prinsippet en slik veiviser for oss.
For Daniel og Johannes' åpenbaring er jo egentlig verdenskart. Altså for verdenshistorien. Johannes' åpenbaring er spesielt for kirkehistorien. Daniels bok er spesielt for verdenshistorien. Så det er kirkehistorisk og verdenshistoriske kart, og derfor må vi ha en målenhet. Og målenheten er at en dag er et år. Og det er et anerkjent protestantisk prinsipp. Hvis du spurte Martin Luther, og du spurte reformatorene, Wesley og alle disse her, helt frem til 150 etter Kristus, ja, men så vil de være enige alle som er en. En dag, selvfølgelig, er det samme som et år. Og til og med i vår Bibel, i kapittel 9, i denne her statskirke-pinsevenn-bibelen, Wisløf og Gilbrandt, som stod bak denne, i denne, i Daniel, kapittel 9. Sånn, ja, takk skal du ha. Det var smart. Ja, supert. Nå kommer du på TV forresten. Skal vi se. Daniel kapittel 9. Der har du de 70 ukene, ikke sant? Og vet du hva? Og i den hebraiske grunnteksten så er det 70 uker. Det er ikke noe mer. Det er 70 uker det står. Det står, og det må ikke fantasere om at det er noe annet. Men hvis vi tar bokstavlig 70 uker, så blir det meningsløst. Og derfor tillater Gilbrandt og Wisløf å tilføre en note her under det med 7 uker, for det er 70 uker, kan du se vers 24, vers 9, vers 24, 70 uker er tilnått ditt folk, kan du se det? Så står det en stjerne etterpå, i alle fall i denne Bibelen, så står det under stjernen, så står det, uker betyr her tidsrom på 7 år. Så en uke representerer 7 år. Det sier denne statskirke-pinsevenn-bibelen. En dag er det samme som et år. Og hvis det ikke, så kollapser alt, faller det til jorda. Og hvis du går til Daniel kapittel 8, hvor det står om de 2300 aftener og morgener, hvis du gjør de til bokstavelige dager, så blir det fullstendig meningsløst. Her snakkes det om verdensrike, og de blir nevnt ved navn. Grekenland og Medio-Persia blir nevnt ved navn, og så skulle det være, dette synet skulle være forbi disse rikene. 2300 aftener og morgener. Og hvis ikke du har dag-og-prinsippet der, så blir det meningsløst. Og der er veldig mange argumenter for at en dag er det samme som et år. Husker du Jesus når han møtte Peter, og så sa Peter, hvor mange ganger skal jeg tilgi min neste? Og så tenkte Peter han skulle ta godt i 7 ganger. Sier Jesus, nei, ikke 7 ganger, men 70 ganger 7. Ja. Og så går vi tilbake til Daniel 9, så forstår vi jo det at Jesus refererte kanskje til denne profetien. Og du husker Jesus var 40 dager i ørkenen? Ja. Israelitene hadde ett år for hver dag Jesus var i ørkenen. Jesus representerte dette, og Esekiel ligger et eller annet sted, var de 40 dager eller noe sånt noe, og så videre og så videre. Mange steder i Bibelen. Og hvert 7. år så skulle jorda ligge i ro hos jødefolket. Den skulle hvile hvert 7. år. Og så videre. En dag representerer ett år. Noen ganger så står det i Bibelen, i den hebraiske grunnteksten. Ja, vi må kvikke oss her. En dag, det står i den hebraiske, jeg ble så nervøs, kona mi sier nå, kom igjen, kom til punkten. Nei. Så flere steder i det gamle testamentet så står det, hans dager ble 57 år. Ja, hans dager i denne verden ble 57 år. Og det er et hint om dag-og-prinsippet. Ok, vi går til det neste. PP-visjon. PP-visjon. Og de som har vært på Mattsson-skolen, de vet hva det betyr. PP-visjon. For Daniel-åpenbaringen er basert på PP-visjonen. Hva betyr det? PP-visjon, det betyr fra profet til parousia. Parousia er et sånn fancy teologisk navn for Jesu ankomme. Parousia. Så fra profeten til Jesu ankomme, det er PP. Og i Daniel-åpenbaringen så opererer de med PP-visjoner. For visjonene de starter på profetens tid, og i profetens område, geografisk område, og så avsluttes de som sitt klimaks ved Jesu ankomme. Er dere med på det? Stemmer ikke det med billedstøtten av gull, sølv, kobber, jern og alt det der? Det begynte med Babylon, Daniels tid, og så ender vi opp med kongene helt på slutten som skal gifte seg med hverandre, og den steinen som ødelegger billedstøtten. PP-visjon, fra profeten til parousia.
Hva med Daniel 7? Vi starter med de fire dyrene som kommer opp av havet, og så ender det opp med dommen i himmelen når Jesu andre kommer. Og sånn er det også med Daniel 8, de 2300 dagene, når helligdommen skulle renses. Jesus går inn i det aller helligste, og det er jo endens tid, og det er jo før Jesus kommer igjen, og alt dette her. Og det starter på persernes tid. Og Daniels tid. Og sånn er det med Johannes' åpenbaring. Disse fem visjonene i første del av Johannes' åpenbaring, de syv menighetene, de syv seil, de syv trompeter, de syv og kvinnen og dragen, og dyret fra havet og jorden, de begynner på Johannes' tid. Og så løper hver enkelt av disse visjonene gjennom historien, så når de klimaks når Jesus kommer igjen. Laodikea, det er menigheten for når Jesus kommer igjen. Den siste av de syv menighetene. De syv seil, det siste, til og med det sjette seilet forteller om Jesu ankomme. Og det syvende seil. Og det syvende basun, hva snakker den om? Når de døde skal dømme, står det. Den undersøkende dom. Du leste teksten opp just, Andreas. Og så Daniel 12, når begynner den? Det var kvinnen som ble angrepet av dragen, og det var når Jesus ble født. Det var på Johannes' tid. Og så avsluttes det med det siste verset. Og dragen ble vred på kvinnen og dro et sted for å føre krig mot de andre av hennes ett. Sant? Og sånn er det også med åpenbaringen 13. Det begynner med profetens egen tid. Dyret som kommer opp av havet, hvilket dyr er det som kommer opp av havet? Jo, det er det pavelige Rom. Og når hvis du spør en katolikk, hvem var den første paven? Hva vil de si? Peter vil de si. Fra Johannes' egen tid. Og dette dyret, det kom sakte opp av havet. Pavekirken kom sakte opp av havet. Og så hvordan ender åpenbaringen 13? Det ender med dyrets merke. Og det er like før Jesus kommer igjen en annen gang. Hvert av de fem visjonene, de starter opp på profetens tid, de avsluttes når Jesus kommer igjen en annen gang. Parousia, PP-visjon. Det er et særmerke for den bibelske apokalyptiske litteratur. Det er bare syvende dags adventisten i hele verden som forstår dette. Ikke det at vi er bedre enn noen andre, men de har faktisk alt en gang trodd på det. Men de har forkastet det de en gang trodde på. Og de rettferdiggjør denne forkastelsen med The Failure of the Millerite Movement. Det er til og med skrevet en bok, og med Akarina, vi vet hvem som er forfatteren. Han finnen, han som var fra Finland, som var lærer på Newball. Kajarasula, ja. Han skrev en bok, og hva kalte han den boken? Han skrev den på Lund universitet, eller var det Uppsala universitet, og den hette The End of Historicism. Historicismens endepunkt. Det var det den kalte, det den ble kalt. Og i den boken argumenterer han sterkt for at historicismens endepunkt var milleritbevegelsen. Så sier han, og det var et utskudd som hette syvende dagsadventistene. Men det var det som rettferdiggjør den evangeliske verden til å forkaste det historiske fortolkningsprinsipp. Og det er liten grunn for å gjøre det. For deres fortolkningsprinsipp henger ikke på greip. Unnskyld at jeg sier det. Vaticinium ad eventu. Vaticinium ad eventu. Det betyr at profetien blir gitt før den blir oppfylt. Det motsatte ville være vaticinium ex eventu. Det vil si, profetien blir gitt etter at profetien blir oppfylt. Og da er det klart, da kan jo jeg skrive en hel historie her om 11. september 2001, og jeg så det, og så kan jeg lage det litt til og legge det i bakken, at det vil skje. De to tvillingtårnene i New York vil bli rasert, og terrorister vil angripe New York og alt dette her. Og det vil skje på den 11. september, og så graver jeg ned det, og så skriver jeg, og dette så jeg i et syn i 1984. Så graver jeg det ned i jorden, og så er det noen som plukker det opp. Wow! Jørgensen var en profet. Ja, sånn sier de lærde om Danielsboken. Sånn sier de lærde om Danielsboken. Det er så vondt det som skjer. For man suger ut troen på Guds ord fra Guds folk, og så er det teologene som står i spissen for dette. Men det er mange gode teologer også, da ikke misforstår meg. Det er mange fine teologer. Men det gjelder bare for oss å finne de som er fine og de som bygger troen vår opp. Så vi tror at profetien blir gitt før den blir oppfylt.
Og så har vi krig nummer 8, krig mellom Kristus og Antikristus. Så Johannes' åpenbaring og Daniels bok, de handler om krigen mellom Kristus og Antikristus. Og hvis du vet kun hvem Kristus er, og ikke du vet hvem Antikristus er, ja, men så har du ikke fått med det pointet. Så skjønner du ingenting faktisk alt. Akkurat som å lese Harry Potter, noe som jeg ikke vil anbefale å gjøre for øvrig. Men det, les Harry Potter, men ikke les det siste kapitlet. Ja, du skjønner jo ikke pointet da. Hva er plottet? Hva er liksom det geniale her? Og det er en krig mellom Kristus og Antikristus. Og det er vår plikt å finne ut av hvem antikristen er. For det står at dyrets merke vil bli innført, og de som tar dyrets merke, de vil bli drept. Ja. Og dyrets merke er antikrists merke. Så hvis du er likegyldig overfor dette spørsmålet, så vil du gå fortapt. Unnskyld at jeg sier det. Du vil gå fortapt hvis du lever hele veien til Jesus kommer igjen. Så vil du gå fortapt. Så viktig er dette spørsmålet. Vi må forstå oss på hvem antikristen er. Det er det Johannes' åpenbaring og Daniels bok handler om. Og så handler det om å løfte Jesus opp. Om å rettferdiggjøre Kristus i kampen med antikrist. For i åpenbaringen 12 så står det ble krig mellom Mikael og hans engler, og dragen og hans engler. Og den krigen der, hva er det greske ordet? Polemikk. Polemikk. Det var en ordkrig mellom de. Og vi er brikker i denne krigen. Og vi må bare sørge for at vi har den kunnskapen. Og jeg tror hele forsamlingen her vet antikrists identitet, så vi skal ikke gå inn på det. Men vi er 100% enige med Martin Luther der. Og vi er enige med den samlede protestantiske intelligensia gjennom tidene, unntatt de siste 150 år. De erklærte modig at Bibelens antikrist er ingen annen enn det pavelige Rom. Og de ba ikke om unnskyldning for dette. Og jeg synes heller ikke det er så stor grunn til å be om unnskyldning for det. For det er en hedensk, en blanding mellom kristendom og hedenskap. En veldig sofistikert sammenblanding av hedenskap og kristendom. Den type religion. Men vil mange katolikker bli frelst? Ja. Mange. Og jeg foreslår at det der vil bli frelst flere katolikker enn syvende dagsadventister. Jeg tror det. I dyp av mitt hjerte så vil det bli frelst flere katolikker enn syvende dagsadventister. Og det vet vi jo grunnen til. Og så har vi den historiske tradisjon. Historisk tradisjon, som kan hjelpe oss. Tradisjon. For eksempel, når vi går til Wesley, og vi går til Luther, og vi går til Bullinger, og vi går til Melanchthon, og vi går til Besa, og vi går til Wycliffe, og vi går til Hus, og vi går til det alle sammen, så spør vi dem, hva mener du om denne saken? Disse menneskene som har bevist med sitt blod at de står på Kristus sin side i kampen mellom godt og ondt. Vi kan spørre dem, hva mener dere om dette? Og de vil hjelpe oss umåtelig til å forstå Daniel og Johannes åpenbaring. Spesielt Daniels boken. For der har vært en nesten unison enighet blant kristne opp gjennom tidene på forståelsen av Daniels bok. Og derfor trekker jeg frem et eksempel til slutt her, og det er Isaac Newton. Isaac Newton levde for 400 år siden, lenge før William Miller. Isaac Newton trodde på alle disse prinsippene her. Isaac Newton trodde på dag-år-prinsippet. Isaac Newton trodde at det pavelige Rom var den antikristen. Isaac Newton trodde at helligdommen som skulle renses i Daniel 8, den renselsen er fortsatt fremfor oss. Han trodde at helligdommen representerer, de festivalene i helligdommen representerer evangeliet. Påsken representerer Jesu første komme, og den store forsoningsdag representerer Jesu andre komme. Vi så disse tingene hundrevis av år før adventistene stod frem. Dette er en tradisjon som vi... Nei, se her, så har jeg begynt med trykte bokstaver og så gått over. Det har bare tippet over for meg, unnskyld. Men dette er en tradisjon som har levd lenge, og det vil være dumt av oss å bryte med disse gudfryktige forgjengene våre. Skal vi takke Gud for at han har gitt oss dette, disse fantastiske tingene å gruble over? Kjære far i himmelen, jeg takker og jeg priser deg for din kjærlighet og godhet. Jeg takker for at du har nedfestet disse prinsipper i ditt ord,
som er logiske og som forklarer mange mysterier. Takk for at du har gitt oss bøker som beskriver i detalj det som skal skje før du kommer igjen en annen gang. Det betyr at du elsker oss. Du vil at vi skal vite sånn noenlunde hva som ligger fremfor oss, slik at vi kan forberede oss. Hjelp oss, gode Gud, så vi kan forberede oss på den riktige måten. Jeg takker og jeg priser deg for alt. I Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Ja. Sven Arvid Gustafsson sa, nå må jeg ikke kjøre så fort som geiteboken i Daniel 8. For de som forstod den. Da sier vi takk til deg, Kenneth. Takk for det du delte med oss. Det var veldig viktig. Og ja, han har litt travelt. Men jeg kan bare si at nå er det pause. Og neste møte det blir klokken 11.30. Og det er med Allan Jensen. Og det heter Helligdommen i åpenbaringen. Så det er jo veldig spennende. Yes, flott.